Ja, da ønsker vi velkommen til webinar om nyheter i Inventor. Jeg heter Knut Brun Larsen, og med meg har jeg Jørg Plaum, som skal kjøre den tekniske visningen. Deltakerne er satt i høremodus, men vil få anledning til å stille spørsmål når vi kommer til den delen. Da har vi følgende agenda. Først litt om noen viktige nyheter fra Autodesk som vi gjerne presentere. Så kommer disse nyhetene i Inventor 2015. Så er det mulighet for spørsmål. Og så er vi ferdig om 35-45 minutter, altså 10.45 maks. Disse nyhetene som vi vil orientere litt om, det er for det første at standardversjonen i Product Design Suite er fjernet i 2015, sånn at vi står igjen med bare Premium og Ultimate. Innholdet i pakkene finnes og kan sendes over for de som ønsker dette per mail. Så er det en annen viktig nyhet. Det er at subscription blir obligatorisk fra 1. februar 2015, det vil si at man ikke får oppgradert programvaren om man ikke har subscription. I den anledning så har Autodesk noen kampanjer gående, det vil si en er allerede avsluttet, den var i perioden fram til 25.4, hvor man fikk 30% rabatt ved oppgradering, og den perioden vi er inne i nå, fram til 25. juli, gir 20% rabatt, og innen 25.10, så er det, eller fra perioden 25.7 til 25.10, så er det 10% rabatt, og etter dette så gis det ingen rabatt, og dette er en kampanje da for at de som ikke er på siste versjon, skal ha mulighet til å oppgradere og tegne subscription eller vedlikeholdsavtale. Det er altså 1. februar 2015 hvor man må påse at man er på subscription. Så er det nå kommet en ny type subscription, så vi har hatt en navneendring på den tradisjonelle subscription. Den er nå kalt maintains subscription, altså vedlikeholdsavtale, og den andre heter desktop subscription, som er en leieordning av lisenser. Da kommer vi litt fort fram her, nå skal vi se, skal vi gå tilbake igjen. Da overlater jeg ordet til Jørg, som nå vil ta de viktigste nyhetene i Inventor. Så Jørg, da er du klar. Hallo, jeg håper at dere hører meg bra. Jeg skal snakke litt om tekniske ting som er helt nytt i Inventor. Så det første, hvis dere ser at hovedkjern, hvis jeg starter program, så har jeg en hovedkjern som er helt nytt. Og jeg tror det er mye enklere til folk som begynner akkurat med Inventor på å komme litt i gang med den. Vi begynner bare med den fane som ligger helt på øverst. Så går vi på Get Start, og så har vi nyhet, New Open Project, det samme som før. Men det som er helt nytt er den Home-knappen. Og det betyr uansett hvor du er, i hvilken tegning du er, hvis du klikker på Home-knappen, så kommer du hit til den hovedskjermen her. Under My Home så finnes også en knapp som heter Team Web. Der kan jeg koble meg inn til egen hjemmeside for eksempel, eller til en serversti, eller til en gruppe av konstruktører for eksempel har tilgang til. Da har vi en hjelpknapp her. Så hvis jeg går på den, så blir det koblet opp på internett, så får du på online help. Da ser du også litt om nyheter i Inventor, og så finnes onboard videos, så du kan se hvordan det funker, tutorials, get start, og så flere mer, og så har vi mulighet til å lete direkte etter noen kommando eller noen ting som vi skal styre inn i Inventor. Nå må jeg bare tilbake der, gå på home-knappen. Da er vi tilbake. Den neste knappen som finnes her er Learning.
Og det er en ganske kjekk verktøy, så da blir det gjennomført et heldig prosjekt. Så vi starter her med videos. Du starter med hvordan du lager en skisse. Du kan se på videos der. Og så blir det hvordan opprette et prosjekt, hvordan du starter en skisse, hvordan du genererer part, og så videre, til drawing, til finish. Så akkurat for de som begynner med Inventor, er det veldig bra verktøy. Og jeg bare flytter tilbake til Home. Det finnes en knapp her som heter What's You. Da kommer det også inn en sti på internett, der du kan se nyheter. Men det er, ja, det er en det samme siden som med hjelpefiler. Nå er jeg bare slutt til den. Ok. Under videos og tutorials finnes sample-projekter. Øvinger med filer som ligger inn der, og så blir det også gjennomført skritt by skritt med videos, hvordan du gjør hva med den. Men den lukker jeg også igjen. Sånn. Under user interface, det kjenner dere vel fra før, de som har jobbet med Inventor, så da kan du se hva jeg skal se, om jeg skal se noen justeringer inn i statusbaren. Jeg kan også gjøre en clean screen, så fjerner vi alle kommandoer som ligger inn der. Her har vi muligheter for å switche mellom tegninger, og så kan vi justere oppløsning, eller hvor mange tegninger, hvor mange utskudd jeg skal se på skjermen min. Den største nyheten egentlig, som jeg ser i den hovedskjerm her, er at vi har direkte tilgang til prosjektet her. Så da kan jeg bare springe, flytte til en annen prosjekt, hvis jeg vil det. Og det ligger i home-panelen, eller i home-oppløsning der, og så kan jeg bare flytte rett inn der. Her i den vinduet som ligger her, den heter Recycle Use. Da får jeg som snarveier av de filene som jeg hadde åpnet før. Og så da kan jeg også justere om jeg bare ser alle filer som Inventor støtter, eller om jeg kun skal se på sammenstillinger, eller på presentations, eller kun på deler på UPT. Så det er litt, da kan jeg justere hva jeg vil se her. Og så har jeg mulighet her for å justere størrelsen av det vinduet, eller bare ta en listeview. Hvis du begynner med et nytt prosjekt, eller en ny tegning, så er det veldig enkelt å bruke de store icons her, så flytter du rett inn på parts, eller på assembly, eller på drawing. Men det er tilsvar med den som kommer opp hvis du klikker på ny. Men her har vi også muligheter for å justere hele systemet vårt. Og det var før, det kunne bare justere den første gang hvis du åpner Inventor, men nå har vi tilgang til den delen med en gang, eller hver gang hvis vi skal starte med Inventor. Så hvis jeg klikker på den, da kan jeg justere om jeg skal ha minst inch eller millimeters, eller om jeg bruker ISO-standard, eller DIN, eller ANSI-standard. Og da får jeg kun tilgang til de malene, eller til de template-deler som ligger bak i den standard som jeg har justert foran her. For de som springer veldig ofte mellom forskjellige templates, er det også greit å ha more templates på, og da har jeg den view som finnes her, og der ligger de forskjellige templates, som sheet metal eller standard IPT, eller welding assemblies, og standard drawing som DVG, eller som dere ser her. Så det går så greit å ha den åpen, så da kan jeg springe inn i den som jeg har, den som jeg skal jobbe med en gang. Så jeg klikker nå på, jeg skal se alle Inventor-filer. En av de største nyheter, synes jeg i hvert fall, er i tegneområdet. Og da snakker vi om constraints,
Så jeg bare åpner en liten kysse her. Går jeg inn i en kysse. Så er det sånn, hvis jeg tar den full constraint som vi egentlig burde gjøre hver gang, hvis jeg lager en tegning eller kysse. Jeg bruker bare den auto constraint her. Nå skal både diameter og dimensions og constraints apply. Så er det done. Nå er det sånn, nå er det full constraint, og jeg har ikke mulighet til bare for å flytte den hvis jeg ikke går inn i selve parameteren. Og egentlig er det riktig at det blir sånn, men av og til er det sånn at vi må redigere litt i en skisse, og der er det vanskelig å finne fram alle constraints som ligger der. Så hvis jeg markerer nå den her, så skal jeg se alle constraints. Hvis jeg for eksempel skal ha en annen vinkel her inn, da må jeg først fjerne de constraints som ligger alle der. Og det finnes en ny mulighet her nå i Inventor, under Constraints. Det finnes en knapp som heter Constraint Settings, hvis jeg klikker på den. Og så har vi en utfane som heter Relax Mode. Og hvis jeg slår den på, da blir det sånn, hvis jeg skal ha en annen vinkel, for eksempel mellom de to, bare flytte, ups, sorry. For det første har vi muligheter for å peke bare på en linje. Vi må bare flytte litt, at jeg får tilgang direkte til en linje. Selv om det er full constraint, så kan jeg bare trekke den ut. Eller trekke den ned. Eller sånn. Så selv om det er full constraint, så har jeg ikke noen å se. Det jobber nå på den måten at den, hvis jeg legger en nytt constraint, for eksempel hvis jeg forandrer en ny størrelse her, og legger quasi et nytt constraint i den, da blir det gamle constraint som ligger innenfor før, det blir bare overstyrt. Og uansett er hele element full constraint. Jeg kan også gå inn her og, og bare skrive et nytt. Hvis jeg skal ha en vinkel inn der, kan ha en, yes. 90 grader, skal ha det på 75 grader. Da blir det bare gjort sånn. Som du ser, selv om hele elementen er full constraint, har jeg muligheten for å redigere veldig enkelt i min skisse her. Ok, da var jeg med den. Nei, jeg skal ikke si det den. En annen stor nyhet i Inventor kaller vi Direct Edit, og det funker på den måte. Hvis jeg for eksempel har sånn et støpdel, og nå er det en lagerdel, og jeg skal bruke det en annen gang, men jeg må ha litt, kanskje den skal bli litt lengre her, den uttak her. Så har vi en ny knapp her som heter Direct Edit. Så jeg klikker på den. Og så markerer den som skal flyttes. Sånn. Så ser dere, nå har jeg markert alle hullene her. Og så din form, din face der. Så kan jeg bare trekke den ut. Nå vil han ikke det. Vi bare gjør den en gang til. Jeg skal bare flytte den face her. Nei, ikke gjør det. Vi prøver den på den her. Sånn. Så ser jeg ok. Gå ut av den modus. Så ser du, nå er modellen her. Nå har det blitt lenge her. Og inn i stien, så ser du, vi finner en nytt fane her som heter Direct Edit. Så det er den kommando som jeg har brukt. Hvis jeg nå tenker, kanskje det var, trengs ikke den akkurat nå, så kan jeg suppress features. Så springer jeg tilbake til den som var før. Eller jeg kan også bare fjerne den, delete features, så er hele elementet som før.
Og det er veldig enkelt å redigere i sånne ting. Det kan også gjøre et sånn, hvis jeg for eksempel skal rotere disse hullene, hvis jeg skal rotere dem om 15 grader, så markerer vi bare hele disse hullene. Vi markerer alle. Oi, da var jeg ut igjen. Jeg har fått en linje for mye. Sånn. Det markerer jeg en face. Så trengs jeg bare å velge den vinkel der jeg skal endre inn i den. Og så kan jeg flytte de, rundt. Nå har jeg kuttet seg ut igjen. Ok. Sånn. Da får jeg ikke riktig tak i den. Så kan jeg flytte de for eksempel 30 grader eller 15 grader, som jeg vil. Ok, da er det gjort. Og her har vi også det samme, så du ser inne i prosjektstien at jeg får den inntrakk her, at det er den direkte edit som jeg har brukt. Og så det, da kan jeg akkurat gjøre det samme, så jeg kan suppress den, så springer den tilbake, eller bare delete den, og så er vi tilbake i den. Som det var før. Så det er veldig sterkt verktøy, og det kan du bruke i alle sammenstillinger. Altså du kan gå inn i store sammenstillinger, for eksempel også store sammenstillinger, og kan gjøre alle endringer der. Selvfølgelig kan vi også etterpå bruke fillet kommando, eller som justering av element etterpå. Så det går også greit. Da går jeg ut av den igjen. Nei, skal ikke si over den. En annen ting som er helt nytt i Inventor er en freeforming. Og i den freeforming, der finnes det som, det er litt lettere å forme organiske former, for eksempel som den her. Jeg skal bare begynne da. Vi begynner bare med en vanlig skisse her, med en standard IPT-skisse. Så lager vi inn en liten runding her, og det skal bli 10 mm. Ok, finish, tar vi en extrusion, og flytter den over 10 mm. Så, og på den extrusion skal vi nå gjøre en freeforming. Da går jeg igjen, jeg bruker den som standard som en
form som kommer nylig som der jeg skal. Da tar jeg en cylinder her, for eksempel. Og da ser jeg radius av den cylinder skal bli 15 mm. Og det skal ha fire faces, horisontal, det er greit. Og da lengde skal bli 120 mm. Og da skal jeg ha åtte faces i den retning. Og så sier jeg, må jeg velge den planen det skal ligge seg på. Da tar jeg den. Og så må jeg velge den senterpunktet det skal ligge seg på. Da tar jeg den. Og så er det første omgang er det formen jeg har gjort. Og her er det muligheter for å redigere i den form. For eksempel, jeg kan bare markere på snittpunktet. Som den, for eksempel. De tre stykker skal jeg trekke litt lenger ut, så går jeg på Edit. Så kommer jeg inn i den, så får jeg disse vinkel opp som vektor som jeg kan bruke, så bruker jeg bare den, så trekker jeg den litt lenger ut. Altså litt grann. Sånn. Så det går egentlig ganske enkelt. Jeg bare gjør den litt mer, så bruker jeg disse to linjer, den, og den, og den. Så velger jeg bare snittpunktet der. Og så går jeg tilbake. Jeg skal editere den, edit. Så trekker jeg de litt lenger inn, og så fikk jeg ikke tak i den. Jeg gjør det bare sånn, så er det litt lenger igjen, så for eksempel sånn, den. Jeg kan også forme i overflaten, jeg bare peker på faces, markerer de to faces der, editerer de, så kan jeg trekke de litt lenger opp eller ned. Ja. Jeg kan også skjule de litt. Litt fram og tilbake. Det står litt sånn. Så, som dere ser, nå blir det ganske enkelt å gjøre sånne freeforming, og det er helt nytt i en inventor. Det hadde vi ikke før. Det står finish. Så skal jeg legge en liten hull i den. Og det skal vi ha sentrisk, konsentrisk i den formen. Der, og det skal bli konsentrisk, oppflaten der, på den, og da skal vi ha en 8 mm hull inn i den med gjenge. Så, er det greit, ok. Så kanskje legger vi litt farge på. Det kan bli plastikk. Og så legger jeg den farge. Ja, vi tar den gold. Og da har vi den håndtak. Som sagt, også disse formene la seg redigere etterpå, så bare dobbeltklikker inn i den. Eller bare markere den sånn. Gå på Edit Features. Så kan jeg gjøre alle endringer igjen her. Eller flere endringer til. Det var freeforming. Kan jeg ikke save den? Nei. Så finnes en andre nyhet inn i frameworking. Derfor åpner jeg den. Jeg har lagt som en skisse. Og det er en samstilling som ligger, den rammeskisse ligger bak den. Under
under frameforming, da har vi den som kanskje dere kjenner fra før i Inventor, det er helt lik, men da har vi to nye knopper som heter Reuse og Change Reuse. Det betyr hvis jeg henter inn en profil, og da tar jeg kanskje den din, ja, vi bruker en min i 200 mm, kanskje, greit, eller 180 er også greit, så setter jeg den inn i rammet mitt, akkurat som det var før, apply, så blir de lagt som deler, ok. Så ser jeg inn i prosjektstien, da ligger profilene der, så ser jeg inn i prosjektstien at jeg har tre posisjoner. Men hvis jeg nå skal, hvis jeg skal ha de samme posisjonene her, i den rammen her, så da får jeg etterpå seks posisjoner inn i den. Men jeg kan også gjøre den sånn, og det lønner seg hvis, jeg har, hvis du har noen arbeid med den, så hvis for eksempel midt er det inn i hjørnet der, så jeg mytter nå, vi, apply, og så mytter jeg de to, apply, mytter cancer, så nå har jeg skjert i skrå på vinkel. Hvis jeg hadde den på den gamle måten, var det sånn at jeg var nødt til å gjøre det på hver hjørne også her, men nå kan jeg gå inn her, kan peke på den som er mytter på begge siden der. Jeg kan bruke Reuse, bare velge den profil. Jeg tar den som er midtet på begge siden, og den skal vi bruke her, og her, og her, og her. Og så kanskje der. Og så går jeg på Apply. Cancel. Så ser jeg inn i prosjektstien vår, det finnes fortsatt bare tre posisjoner. For den har jeg brukt som base for reusing. Men hvis jeg åpner den, så ser du, nå har jeg 5-6 underposisjoner av den. Men hvis jeg ser på profilene her, så er alle profiler emittet nå med en gang. Så det trengs ikke med å gjøre den en gang til. Og så kan jeg også change reuse, jeg kan bruke også en change reuse, markere på eksempel den. Og så skal jeg skal sette på en annen connect-punkt her. Og så går jeg på apply. Så har jeg også disse muligheter her med den reused elementer. Og det sparer også ganske mye tid. Ja, det var det om frameworking som jeg har nødt. Så går jeg ut av den igjen. Eller den siste store nyheten som jeg skal nevne nå, det er den, hvis vi har større samstillinger, eller store samstillinger. Jeg oppnår en samstilling som jeg har lagt inn der, sånn. Nå har vi muligheter for å, hvis vi bruker samme store samstilling, så har vi en Express Mode inn her, Express View. I den Express View, da blir det undertrykt veldig mye mindre deler, eller som, ja, som deler som ikke de hoved, det blir bare hoveddeler vist i den samstillingen. Det betyr hantering av den samstillingen blir litt enklere, så det krever ikke så mye maskin der. Men jeg har alle muligheter inni den, jeg kan redigere i alle enkelte deler. For eksempel hvis jeg skal redigere litt av den rør her, det skal bli litt lengre. Da går jeg bare igjen og edit, inntil jeg kommer til den IPT-en. Men fortsatt ser du hele samstillingen her. Så kan jeg se, jeg kan nå bruke også den direct edit. Nå skal jeg se, den røde skal bli
Litt mindre, kanskje. Sånn, fordi det var for stor. Da sier jeg OK. Så ser jeg med en gang inn i hele sammenstillingen hva som har skjedd med den delen som er tilknyttet til den. Og så kan jeg se om jeg får noen kontaktpunktproblemer, eller om, ja, om det passer inn i sammenstillingen der jeg skal bruke den. Og som dere ser, kan vi også bruke her Direct Connect, akkurat som i en vanlig IPT. Og hvis jeg går da tilbake, så, nå er jeg tilbake i View, så ser du, nå har vi litt mindre rør i den hengen der. Nå zoomer jeg enda langt ut. Så. Selv om, hvis det er større eller store sammenstillinger, så er det litt enklere å håndtere de og gjøre noen endringer inn i den. Jeg går ut av den, og det var en ting til som jeg skal gjerne vise. Jeg skal ikke si over den. Også en ting som er helt nytt inn i Inventor er den. Vi har en mulighet for å se inn i modellet, veldig enkelt inn i modellen. Så hvis jeg har sånn et del, for eksempel, så går jeg inn i View. Så har jeg her en knapp som heter Create Section View. Så peker jeg bare på en overflate som skal brukes. Og så kan jeg gå rett gjennom hele elementet og kan se hva som er inne i. Det går også med sammenstillinger. Det går også med sammenstillinger, eller store sammenstillinger. Så du kan veldig lett redigere inn i store sammenstillinger og bare peke på det element som du skal bruke. Ja, så det var for det første var det det. Og hvis dere har noen spørsmål, så kan vi gjerne løse dem. La oss se om jeg kan svare på dem en gang. Vi ser ikke noen spørsmål nå, akkurat nå, men hvis dere har spørsmål, de kan gjerne sende en forespørsel til CAD-partene, så bruker i postadressen min, det heter jurk@cadpartner.no, og bare skrive igjen, og så prøver vi å svare med en gang på spørsmål. Ja, da sier vi takk for i dag, takk for det, og jeg håper at vi kommer snart tilbake til det neste webinar. Ha det.